86 som gikk i hjemme. Altså. Jeg var 46 år gammel, og synes jeg var for så vidt en eldre mann, men... ikke ekteskapet fungerer, så det blir ikke noe særlig. Det blir bare... Jeg var usett vanlig fyr. Jeg var altså så inn i helsingen fyr. Jeg ble med etter en av disse privilegierte eldre ungdommer da, som ble far for første gang i moden alder. Og det var utrolig flott å lage barn. Jeg brukte lang tid. Lang tid. Og så lang tid har jeg ikke brukt hverken før eller siden. Faen, det var fint. Det var. Så vi fikk en sønn som vi kalte for Sigve. Og jeg var 15 måneder, jeg var fyrig som faen henne. Og det var 15 måneder etter kom jentungen. Og etter jentungen kom det en hund. Og cirka et halvt år etter hunden så kom det to undulater. Kjernefamilien. Jo, for etter underlaten så vi gang med en kamfisk. Altså kjernefamilien. Førstefødte er veldig spesielt, og jeg ser det er mye eldre ungdom her som har vært gjennom det samme som meg. Og sangen til min førstefødte ble veldig vakker. Jeg lagde en melodi som jeg synes var så varm og fin. Og Ole Jarknett og skrev en nylig, han skrev en nylig tekst, en melodi, og den heter Sigve. Natta lå der som et frem. Full av savn og drømmer og altså, seier.